Sigøynerjazzlegenden Django Reinhardt hadde en drøm om at hans musikk skulle fremføres med symfoniorkester. 54 år etter den belgisk-franske gitaristens død oppfylte Kristiansand symfoniorkester Djangos drøm, for fredag spilte de for full sal i teatret de Champs-Élysées i Paris. Det er ikke bare 2000 publikummere som snart skal få høre en konsert de ikke så fort vil glemme. For fredagens symfoniske Django-konsert er også et minne for livet for musikerne i Kristiansand symfoniorkester. Ja, det er ikke hver dag vi spiller i en sånn sal. Når vi er vant til å spille i Agder Teater i Kristiansand, så er det litt annerledes. For det første er det en stor sal, og så er det jo fin akustikk her, vil jeg tro. Harpe og Django Reinhardt-musikk, hører det sammen? Ja da, ja, det er ikke så fryktelig mye jeg spiller. Jeg skulle ønske at arrangørene hadde skrevet dobbelt så mye. Så det er litt venting på meg, det er det. Men artig å få være med i det hele tatt. Det en stor opplevelse å spille en by og en metropole i Europa som har kulturell en så stor betydelig som Paris og Champs-Élysées-teatret. 250 000 kroner koster det å leie den beste klassiske konsertscenen i Paris. Produsenten har tatt opp et personlig banklån for å betale regninga. Det er litt skummelt, men nå er det jo solgt bra med billetter, og det hjelper veldig bra. Og så er det litt sånn vi har alltid tenkt at dette skal være gjennomført ordentlig, og derfor er vi med de beste solisterne. Vi har en fantastisk arrangør, og det skal være gjort ordentlig hver gang vi gjør det. Så da tok vi det beste teatret da. Det var Django Reinhardts lekegrind i gamle dager, og ja, vi måtte rett og slett bare gjøre det. Så, mesdames et messieurs, Django symfonie. Da er 62 Kristiansands musikere med dirigenten Peter Sebastian Skilva i spissen klar for Django Reinhardts glansnummer, Belleville. Nå kan omsider champagnekorkene sprettes. Norges ambassadør i Paris inviterer på fest, og der traff NRK Sørlandet en lykkelig arrangør. Nei, det var et kick. Det var fantastisk. Det var alt jeg drømte om det skulle være. 2000 mennesker, hele mafian, alle våre helter var på plass. Så, og publikum elsket det jo. Og vi har tre nye jobber allerede. Hvor er de jobbene? Det er en festival. Og vi har et orkester i Montpellier, og litt sånn, vi får noe å se da. Jeg er veldig høyt oppe og veldig stolt her. Ja. Okay,